Omløpsfoto er et nasjonalt program for å skaffe flybilder og ortofoto over hele Norge. Det er flybilder med en god oppløsning på 25 cm, og det blir brukt til å oppdatere de ulike kartdatabasene. Dette er et Ultracam Osprey, som sitter i en gyrostabilisert ramme, som kompenserer for flyets bevegelser, slik at kamera til enhver tid peker rett nedover. Når man skal samle inn flybilder, så er det mye som skal klaffe. Det meste har vi kontroll på, men været er kan være en joker. Det skal ikke mer til enn de skyene vi ser bak oss nå til å gjøre fotografering umulig for oss. Ligger flyhøyden over disse skyene, så vil vi få skyer på bildene. Og de vil også sannsynligvis kaste skygger på bakken, som vi heller ikke vil ha med i flyfotoene våre. I år er det to områder. Det ene området er i Finnmark, et stort område som dekker 26 000 kvadratkilometer. Her er det veldig lenge siden sist vi tok bilder, så vi har store forhåpninger om å få fotografert dette området i sommer. I tillegg så har vi ett område i Møre og Romsdal, rundt 20 000 kvadratkilometer. Planen er mellom 5 og 8 år mellom hver gang vi kommer til et område.